Og Erika Kingsey fra Sverige I det andre forsøket. På 1,91. Og da klarer hun det. Jenta som har oppholdt seg mye I Norge. Og som har en bror som har spilt ishockey for Manglerud Star. Hun har selv også spilt ishockey, og hun har spilt fotball. Og hun har vært borte fra høyde I mange år, men har kommet sterkt tilbake I år og satte personlig rekord I EM for lag I Cheboksary I midten av juni.